Jeg har tatt turen til Vestlandet for å prate med en bussjåfør som er ung, kvinnelig og norgesmester. I dag så har jeg fått lov til å være med Camilla Strømmen på en helt vanlig arbeidsdag. På TikTok så heter hun Bussjenta, men i virkeligheten så heter hun Camilla, og hun kjører buss. Hun er god med mennesker, og ikke minst hun er god på sosiale medier. Og nå er jeg spent på å se om hun også er god til å kjøre buss. Velkommen til Vestlandet. Dette er Camilla Strømmen. Hei, jeg heter Camilla Strømmen, jeg er 26 år og jobber som bussjåfør hos Firda Bylag. I dag vil jeg ta deg med på en arbeidsdag hvor jeg kjører en gruppe med kor fra Førde til Sande. Og hvis jeg er heldig, så får jeg kanskje lov til å høre deg synge. Jeg valgte å bli bussjåfør fordi jeg er veldig glad i å sitte bak rattet. Jeg likte veldig godt å kjøre bil, og da tenkte jeg at jeg må jo steppe opp litt, så da valgte jeg heller å ta sertifikatet på en buss. Da jeg bestemte meg for å ta busslappen, så ringte jeg til opplæringskontoret i Førde. Dette var rundt juletider. Han jeg ringte til var i Syden da, så han heiv seg rundt og ringte til opplæringskontoret i Førde, og ja, fant en plass til meg på Os noen veker etterpå. På Os så tok jeg et kurs som varte i 6 veker, og alle lærerne der var kjempeflinke, og jeg fikk veldig god opplæring. Hvordan det er å kjøre et stort kjøretøy? Jeg synes det er veldig spennende. Jeg får virkelig mestringsfølelse. Jeg får ofte høre fra passasjerer at det er veldig kult å se en yngre jente kjøre buss. Og de gode tilbakemeldingene jeg får gir meg virkelig glede og stolthet i yrket. Jeg jobber jo i et veldig mannsdominert yrke, og jeg synes det er ganske kjekt. Jeg har mange gode kollegaer, og de støtter meg virkelig når jeg trenger det. Men jeg savner litt å ha kvinnelige kollegaer også. Du trenger ikke å være en mann for å kjøre store kjøretøy. Du kan faktisk være en dame, og det går helt fint. Jeg synes det er kjempekjekt, og jeg vil gjerne se flere kvinnelige sjåfører bak rattet på en buss. Jeg kan ikke tenke meg noen andre firmaer enn Firda Bylag. Det er over 100 år gammelt, og det har vært et veldig stødig firma. Jeg trives veldig godt, og jeg har så mange gode kollegaer. Og jeg har så mange gode bestevenner også, som er 70 år gamle. Jeg er jo lærling, så jeg kjører ganske mye forskjellig. Som lærling så kjører jeg ofte lokale ruter. For eksempel til Florø og flyplassen. Men jeg har også fått lov til å kjøre Fjordekspressen mot Bergen og til Sogndal, og det liker jeg veldig godt. Min drøm det er å få en fast rute på Bergensbussen, som er Norway Buss Express. I slutten av 2024 så fikk jeg et spørsmål om jeg hadde lyst til å være med i yrkes-NM, og det skulle være i 1. april 2025. Og jeg var litt sånn usikker på det selv, om jeg turte å være med på det, om jeg var flink nok. Og så sa han som spurte meg da om at jeg kjente til å klare det greit, og at det er kjekt å være med på. Så jeg bare, ja vel greit, jeg kan være med på det. Når det nærmer seg, så begynte jeg å øve litt på chatting og masse forskjellige ting. Vi skulle jo ha masse oppgaver på yrkes-NM. De forskjellige oppgavene var det å legge på chatting, daglig kontroll på buss, rullestol, heis, ulykkesberedskap, så var det optimal kjøring og presisjonskjøring, og så var det en teoridel. På bussklassen så var det bare 4 stykker fra hele Norge.
Men jeg var den eneste jente. Jeg husker at jeg var veldig anspent og veldig stresset. Og hadde masse sommerfugler i magen. Det kom masse tårer underveis fordi jeg var stresset. Men jeg fikk masse god støtte fra mine folk da, fra opplæringskontoret i Førde. Og alle kollegene mine, sjefene mine, de støttet meg hele tiden og pushet meg til å øve. Og ja, jeg fikk masse gode klemmer. Og spesielt når jeg vant. Det var skikkelig stas. Altså, jeg husker nesten ikke. Jeg husker når jeg skulle lese opp alle navnene, den som kom på tredje, andre og så første. Og så jeg på skjermen navnene som ble tredje og andre. Jeg leste navnet mitt når det kom til nummer 1. Men jeg kunne ikke høre det. Jeg synes det var skikkelig rart. Det forsvant. Så det er jeg veldig stolt over. Jeg har jo en TikTok-bruker der jeg heter Bussjenta, og der pleier jeg å legge ut videoer alt fra det å legge på kjetting, for eksempel, og til å danse foran bussen. Bare for å vise alle sammen hvordan det er å være en bussjåfør, og at det kan være gøy, faktisk. Jeg synes det er veldig artig å lage filmer om buss. Og hvis du ikke har sett det, så må du følge meg på TikTok. Jeg heter Bussjenta. Det her var skikkelig koselig, altså. Jeg var kjempeflink til å synge. Jo, dere var kjempeflinke. Ja. Er det noen som savner en nabo nå? Hvis ikke så får jeg ta drosje til Førde. Og nå er det på tide å kjøre tilbake til Førde. Takk for turen. Gud, så flink du er. Tusen takk. Takk for fin kjøring. Takk for behagelig kjøring. En utrolig dyktig sjåfør. Syns du det? Ja, Tusen var takk. kjempeflott. Kjekt å sitte på. Så bra. Og samme gode håndtrykk. Hold på det. Ja, det skal jeg gjøre. Ha det godt. Ha det bra. Du vet, jenter er bedre. Ja, det er det. Det er en av de beste kjøttene. Å, takk. Ja, virkelig. Tusen takk, Camilla, for at jeg fikk lov å være med deg på en arbeidsdag her på Vestlandet i dag. Nydelige høstfarger, du kjører kjempegodt, og gøy å endelig se deg live. Og til deg som har sett filmen, ikke glem å følge Camilla, og om du liker det du ser, klikk her nede. Den knappen den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss, på en annen plass. Ha en god dag.